Dette her en vasehopper, og dette her en dødsær, og dette her en tørrgrotter. Og hva har de tre her til felles? Det er at de alle søker adrenalin. Og i forhold til resten av oss, så er de totalt fremmed for frykt. Vi vil finne ut hva som driver dem, og hvor interessen for det ekstreme kommer fra. Hva tenker familien deres? Hvor farlig er det? Og er de ikke redde for å dø? Dette er videoen om nordmenn som ikke frykter døden. Fy faen, det er Livbæk. Vi har jo møttes før da, selvfølgelig. Og det er jo inntrykket mitt at du er en jævla chill fyr, men når det kommer til hopping, så er du klin gæren i huet. Stemmer, ass. Og nå får du ta et psykotiske blikk igjen. For det her er nemlig Emil Livbæk, som er en av de mest suksessfulle dødserne vi har i landet. Han har vært verdensmester 2 ganger, og har også hatt rekorden for verdens høyeste døds. En legende i gamet, som vi skal vitne, er et risikabelt stunt på nært hold. Men førsteinntrykket når du ser deg broa her, har du hoppet mange ganger fra her før? Jeg har hoppet her et par ganger. Det har jeg, ass. Men jævla fin bro. Ja, det er et fantastisk drivobjekt, det er jo ingen tvil om. Hva er grunnen til at du får en sånn interesse som det her? Jeg tror faktisk det feteste med det her er på en måte det, man dødser jo ikke alene. Det kommer jo alltid en, i hvert fall 2 da. Alle er redde, alle er nervøse, alle har en idé om hva de er keen på å gjøre liksom. Og så vet vi at når alle gutta har gunna, så skal vi dele det der syke lettelsen sammen etterpå. Dere er faktisk litt nervøse og litt redde, ja? Ja. Så dere kommer aldri forbi det å ikke være redd lenger? Men da blir det kjedelig. På en måte det er litt poenget er å være litt redd da. Så du må liksom bli skjerpet og fokusert, og så er nesten, jo mer redd du er, jo diggere er det på en måte etterpå. Så Livbæk, hvor høyt er det herifra? Jeg tenker vi er på 20, ja. Altså, du har forståelse for at jeg ikke hopper herifra i dag, liksom? Jeg skjønner det. Men jeg hadde også backa deg 100% hvis du var keen på å gjøre det. Ja. Men har det noen gang skjedd at du har vært ordentlig i fare for å skade det ordentlig? Man har jo selvfølgelig hopp og spots som har vært supersketchy, hvor det har vært liksom ræv landinger og svære gaps å klarere og sketchy takeoffs. Men har du noen gang skadet ordentlig? Knekt nesa, Hjernerystelse. trommehinner er jo litt sånn klassisk dødse selvfølgelig. Ja. Litt av, det er fort at det skjer. Altså, du har jo ødelagt litt ører. 2 ganger. Så det er derfor du svarer litt vagt av og til. Du hører egentlig ikke hva jeg sier. Nei, jeg hører ikke notification på telefonen, ass, faen. Da har du vært i en situasjon hvor dere måtte ha hjulpet noen opp fra vannet? Ja, vi har på en måte jo. Jeg har vært i lite egentlig sånn kjipe situasjoner, men det har vært liksom, det har vært situasjoner med dødsing hvor det har gått ille liksom. Folk har knekt ryggen liksom. Det må du ikke redd for daue, du også. Det vil jo alltid være en risk da, på en måte. Så det er jo det som er derfor man blir nervøs da. Det er jo der styggen på ryggen som visker der og alt skal gå gærent liksom. Og hva er det høyeste du har dødsa fra? Høyeste fra er 28 meter da. Vet du hva verdensrekorden er på dødsing? 48. 48 meter. Ja. Og det kommer ikke du til her. Nei, altså jeg har lagt opp, ass, egentlig. Så Ja. jeg er sånn, faen, det er ikke noe vits. Jeg hadde rekorden faktisk på 26 og 27. Ja, for Og det det var beste dødset. Ja, når det var verdensrekorden, det var verdensrekorden. For 2019 så var det verdensrekorden. 27 Ja, for meter. du hadde det høyeste den gangen. Ja, det er helt sykt hvor det har gått liksom. Altså fra 48 meter så tror jeg liksom, veldig mange hadde blitt fucked av det liksom. Han som gjorde det på en måte er kanskje bygd spesielt, og kanskje måten det stedet var da. Mens kanskje jeg hadde blitt knust hvis jeg hadde gjort det liksom, eller du. Det her er så ute av min komfortzone. Jeg hadde aldri stolt på at man ikke treffer botten her, ass. Jeg husker jeg selv når jeg hoppet fra, det var 7 meter, og så tok jeg en dab en gang. Mid-air. Dab? Jeg klarte liksom dabben mid-air. Det var helt sykt da. Og videre vil jeg vise meg litt hva planen for stuntet var. Åh, dæven. Ja. Der kjører vi. Det er liksom forskjellen på oss to. Hvis du ser under brua da, så ser du der sånne, du ser de ringene. Jeg tenkte å henge i de, og så på en måte gjøre en sånn back lever, hvis du vet det, og så bare droppe det. Hva faen, er du sikker på dette her da? Ja, det gjorde jeg. Jeg bare har ikke lyst til å være medskyldig hvis du dauer, fordi at jeg presser deg på kamera. Altså, jeg må være litt partypupper da. Jeg skjønner ikke hvorfor det er artig en gang. Å hoppe herifra, trenger man gjøre det? Da begynner gutta bare å klatre, det er helt sinnssykt å se på. Ja, for bare dette her ser jo mer sketsj ut enn selve hoppinga. Da er vi i gang, ja. Med sko på, ja. Og holy fuck. Oi, oi, oi. Jo! Hva faen? Føler du deg som en maniac, liksom?
så bra, ass. Det her er den deiligste følelsen. Det er når man henger der, så tenker man sånn der, hvorfor i helvete gidder jeg å holde på med her? Og så lander du i vannet, så er det sånn, ok, derfor. Det som er Derfor gjør man det. Kom her, du overlever det! Rising from the crowd, rising up to you. Filled with all the strength I find, there's nothing I can't do. Å, helvete! I need to know now, can you love me again? I need to know now, can you love me again? I need to know now, can you love me again? Vi kunne med trygghet si at jeg virkelig hadde fått opplevd den spinnville dødskulturen. Jeg følte meg nå klar for å bevege meg litt mer til bakkenivå. Her på neste stopp så er jeg en liten skog i Indre Kongsberg, hvor jeg skal møte en ganske interessant person. Og det er minus 8 grader her. Det er superrøde her. Vi er langt vekke fra sivilisasjon, hvor vi da har Marek som driver og skifter og er klar for å drive på med tørrgrotting. Dette er tørrgrotter Marek, som er godt vant til å krype langt under bakken i de trangeste høl og grotter. Han er definisjonen av å ikke ha klaustrofobi, og har ved flere anledninger stått i stor risiko for å sette seg fast. Det er en av de sportene i denne videoen her som faktisk skal være med på å delta på. Burde være redd. Ikke veldig. Du har ikke et fullstendig nei. Vi er mer på jakt etter ordet ubehag snarere enn risiko. Det skal være ubehagelig. Skal være litt redd. Vi skal prøve oss på litt ubehag. Det skal vi. Jeg gleder meg kanskje ikke, men jeg er spent da i det minste. Og før vi går videre, så skal jeg gi litt oppmerksomhet til dagens sponsor. På lik linje som dere, så er jeg jo en veldig ivrig YouTube-titter. Men det er en ting jeg undervurdert mens jeg ser på YouTube, så det er akkurat det med å ha det flott rundt seg. Og som dere ser, det er jævlig tomt her, og ganske basic. Så jeg har lenge tenkt at det er på tide å spice opp stua. Sånn at YouTube-tittinga blir enda koseligere. For hos meg så ringte det nylig på hvor jeg fikk en pakke på døra fra Desenio, som hadde sendt med en rekke ulike bilder som jeg kunne henge opp og dekorere. En skandinavisk nettbutikk som selger bilder og kunst. Tenker den første den skal opp på soverommet. Her er det enda koseligere her. Og så er det genialt, for det er ganske enkelt å bytte bilde og holde samme ramme. Og da tror jeg ikke at det er vidunderverk at jeg får på den kameraten. Og da, Rod, er det bare å komme, og så er det klart for en helt nydelig YouTube-video. Med en stue som er mer koselig enn noensinne. Så igjen, hvis du er gira på å spice opp hjemmet ditt, så finner dere lignende bilder og maleri på nettbutikken desenio.no. Og så blir det ekstra koselig mens du nyter Oliver Bergs videoer. Og rabattkoden du kan bruke er Oliver med store bokstaver. Og nå kos dere videre med videoen. Tørrgrotting. Hvordan er det man begynner med det? I mitt tilfelle skumle kolleger som begynte å ta meg med på turer. Og så traff jeg noen folk som drev med det mye mer, og så ble jeg med dem. Så først så var det noen turer i gruvene i Kongsberg. Så det begynte her. Det begynte i de gamle sølvgruvene, mens det ennå var lov, faktisk. Så her vi er i dag, her startet på en måte, så jeg er med fra begynnelsen din da. Nesten. Dette var den første naturlige grotten som jeg var i. Og det er liksom ingenting som får deg til å stoppe, du blir aldri redd. Ikke redd, men det har vært ganger hvor jeg har snudd. Typisk rasfare, eller bare rett og slett en jævlig dårlig magefølelse. Det er et eller annet her som jeg ikke liker. Her? Ja, inne i... jeg tenkte grotta i dag igjen. Nei. Redd. Her er det ikke så ille. En vinter så var vi i en grotte hvor det går en foss. Om vinteren så er ikke fossen der. Bak fossen en steinrøys. Og så tenkte jeg at den røysa her, den ser jo ikke helt stabil ut. Neste vinter så var vi der, fortsatte å utforske. Så gikk det 2 år. Steinrøysa var pottetett, rast sammen. Så dere kunne ha stått inne der den dag i dag? Vi hadde nok begynt å lempe stein. Ja, man måtte jo prøvd i det minste. Har du forståelse for at dette er noe vanlige folk er redd for? Ja, det har jeg. Jeg har selv litt problemer med store høyder. Stå usikret på et kanten av en stup, det kjenner jeg ubehag ved. Det er veldig gøy at du frykter høyder, og det er derfor du har klatret under.
Er det grotta til høyre der? Det er grotteinngangen du ser. Det ser ut som et bjørnehi, eller? Det er jo ingenting som skriker mer at det her er dritgira på. For at jeg har skrevet meg selv med å lese den der Nutty Putty Cave-hendelsen, hvor det var en liten dødsulykke. Men det er ikke sannsynlig at det skjer med oss. Det man ikke må gjøre, det er jo å krype med huet først ned i en trang loddrett sprekk hvor du ikke klarer å komme opp igjen. Det er ingen steder hvor det går an her inne. For de som ikke kjenner til hendelsen, så var det altså en som dykket ned i en sånn grotte som det her. Han gikk med huet først, han ble støkk, og det som skjer da er at du henger sidelengs ned, blodet skjer opp til hjernen, og så dør man. Det er kortversjonen. De prøvde jo å få ham opp igjen da, og det tok mange timer, og det hjalp ikke. Tror du vanlige folk der ute tenker at det du driver på med er veldig rart? Det får jeg høre hver gang jeg snakker om hva jeg driver med. Ja, du er det, sant? De synes det er veldig rart. Skjønner ikke hva jeg holder på med. Hvor gammel er du nå? Nå er jeg 61. Marek gjorde sine siste forberedelser. Vi har blant annet tittet på kartet for grotta og få sikkerhetsutstyret på plass. For det var klart for oss å innta grotta. I starten var det ganske åpent, og vann som formet grotta var det største problemet. Og det var viktig å unngå å bli våt. Det er jo en del fjellklatrere som er veldig opptatt av å bare bruke hender og føtter på riktig måte. Under jorda så er vi opptatt av å bruke hele kroppen hele tiden. Det var tydelig at 61 år gamle Marek hadde klatret masse under bakken, for det her var veldig imponerende. 61 år gammel fyr, så bare klatre over. Det er gjerne en mulig problem. Vi fikk også bryne med, og man merket at grotta ble trangere. For nå begynner det å bli tight. Ja, etter hvert så vil vi gjøre det. Ja. Fy faen, det er kaldt, ja. Dagens lunsj er det noen som prøver å få tak i her da. Vi ser det en edderkopptråd som... Ja, her er det dem som bor. Ikke bare kan man ikke ha reise forbi, man kan heller ikke være redd edderkopper. Det er i hvert fall deilig å bli ferdig med det vattnet, for det var iskaldt. Er det lov å komme med bjeffolk nødvendig? Kling er en kar. Nå begynte vi å innta de smalere delene, og for folk flest vil nok dette oppleves som litt ekkelt. Her kan man legge seg ned på ryggen og bli lagt. Her er på en måte for din del et sånt sted som du beundrer veldig. Jeg har overnattet steder som dette. Er det sant? Ja, ja. Hva er det som gir deg glede med hjertet her? Hvorfor har du det så gøy nå, tror du? Det er gøy å bevege seg i grotter. Altså, det er jo en sånn puslespill i 3 dimensjoner. Hvordan komme seg frem og se naturen fra en helt annen side. Marek var virkelig sitt ess, og jeg begynte å skjønne fascinasjonen litt mer. For det var ganske spennende å være mange meter under bakken og kjenne på ubehag. Det var litt koselig da. Tror vi skal passe oss for dem, ja. Ja da, vi har kommet oss ut. Endelig dagslys. Endelig. Da, Marek, ute. Da har vi gjort det du digget jeg her. Tror du på tide å komme seg til bilen? En gang til. Ikke for meg denne gangen, altså. Kanskje en annen gang. Neste gang. Når det blir sommer. Dette var en av de mildere ekspedisjonene til Marek, og med kun en smakebit av hans liv, var jeg klar til å bevege meg høyere opp enn nok en gang. Så der kommer vi til roen. Vi kan allerede se omgivelsene her. Her driver Espen og spretter og hopper rundt. Foran meg så har vi jo startstreken, plattformen han skal hoppe fra. Det er jo mildt sagt sinnssykt. De skal være med å se alt fra start til finish, så la oss møte. Jeg tror det er ganske åpenbart at det er han som kommer bort på der. Det er ikke alle som er kledd som en jævla flaggermus. Oliver, hyggelig. Espen. Du ser ut som en superhelt, Espen. Du gjør det, altså. Skjønner folk på gata hva det her er når du kommer gående? Ja, de får litt mistanke, i hvert fall rundt her da. Noen ser bare på sånn skuling, mens andre er sånn Is that a bat suit? Ja, for Is det that one of those girl suits? Og det er det dere er det for. Dere vil jo ha oppmerksomhet, og det får dere. Da må gå sånn der på gata. Så fullstendig gærninger. Så her er Espen Fadernes, en av de mest gærne utøverne vi har til lands. Med gull i verdensmesterskap i wingsuit er han en av dem som virkelig risikerer liv og egen helse. Wingsuit er nemlig en av verdens farligste sporter. Ekstremt små marginer kan være faktoren mellom liv og død. Og ifølge statistikk så er dødsraten på ca. 1 per 500 hopp. Så hvorfor i all verden gjør han det her frivillig? Jeg synes jo bare at det her er litt skummelt. Når jeg ser den her. Hvor mange meter fritt fall er det? Litt over 1000 høydemeter. Så du skal rett ned. Ja. Fytte grisene. Men er du nervøs? Det lurer jeg på. Eller er du så vant til det nå at du ikke kjenner på det i hele tatt? Litt nervøs. Det kommer litt an på om det er lenge siden jeg hopper eller ikke. Hvis jeg har en periode der jeg hopper ganske mye, 4-5 hopp om dagen, på et staverhopp da, så er jeg mindre nervøs av å hoppe enn å kjøre bil litt fort. Hvor mange hopp tror du at du har kombinert gjennom hele livet? 7000 hopp. Dæven. Ja, det var mer enn jeg trodde. Jeg så for meg at
at det var snakk om sånn 10 ganger i året. Men 7000 det er alle gangene i livet mitt jeg har hoppet fra noe der jeg har blitt reddet av en fallskjerm. Ja, for hva i helvete var det som fikk deg til å begynne med det her? Jeg vokste opp i Molde, som er veldig nær Trollveggen. Der var det hopping, helt fra 80-tallet. Da jeg vokste opp så jeg avisene at folk hoppet fallskjerm fra Trollveggen. Så det var en sånn aktivitet som var sånn, nei, det er bare gale folk som gjør. Det ga mer mening for meg å spille fotball og være litt mer sånn normal. Men så ble jeg 20 år, så jeg plutselig en sånn annonse for å ta fallskjermkurs. Hvorfor ikke? Ja, det var en sånn der fristelse med sånn, prøve det en gang i livet mitt. Ja. Og så satt i gang da. Tror nok det skulle ha litt mer til en annonse i avisen for min del, altså. Og da føles det deilig. Jeg skulle stå på sidelinjen der oppe. Men hva enn det her er? Det her er det hotteste innenfor wingsuit-verdenen. Her er en Seabase. Det her er den drakta som går fortest og lengst. Det er mest proffe. Det er egentlig veldig enkelt. Når jeg har med drakta, så er det bare å dra ned glidelåsen. Det heller tak i noen sånne styrespaker her. Og så er det bare å peke hodet i riktig retning. Liksom å stupe ut i vann. Jeg får bare angst. Jeg bare ser på drakta her. Når du står på kanten, og du har jo veldig litt på, så det er jo litt sånn nylon, og så en bitte liten sekk som veier bare 3 kilo, og det er alt. Og så kaster du med hodet først da. Det er en veldig naken, rar følelse. Her står du og gliser mens du prater. Det er jo gligerne til området, Espen. Det er gøy. Ja, jeg ser at du synes det er gøy. Ok, nå er vi på toppen, og det er herifra du skal hoppe. Er du klar for å lene ut? Jeg synes bare det her er ekkelt. Du er helt trygg her da. Når jeg skal hoppe, så må jeg gå ned under restaurantområdet her, ta på meg utstyret, og så må jeg gå ut på en av de steinene som du ser derfra. Så er det 1000 høydemeter ned til fjorden, og så er det 300 meter helt vertikalt fra steinen og ned. Så det er bare tomrom på 300 meter. Dæven, ass. Du er ikke redd, altså? Nei. Det må du jo være. Jeg tror ikke på det. Jeg har veldig lite høydeskrekk om jeg har i hele tatt. Jeg vokste opp i en klatrefamilie, så jeg klatret før jeg var bitte liten. Var oppe i store høyder, oppe i fjell, helt fra det jeg kan huske. Jeg er glad i å bryte ned risiko, da, sånn at jeg spør meg selv hele tiden, hva er det som er så farlig med det jeg driver med? Mange det kan man ting jo hadde jeg tenkt. Det er det. Ja. Men det er jo farlig. Når vi kjørte hit nå i dag, så var det nullfør og ganske glatt på veien. Og kommer en bil imot, og du svinger og i en sving, og du glir over i feil kjørebane, så er jo det en potensiell dødsulykke. Det er farlig å kjøre, og det er farlig å hoppe med vingedrakt. Men egentlig så er det farligste vi gjør det å ta dårlig valg, ha for mye risiko, gjøre ting vi ikke er klar for. Jeg har en sånn der drømmetanke med hele hoppinga, og det er at det går an å bli like trygg når jeg hopper vingedrakt som når jeg kjører bil. Og jeg sier ikke at jeg er det, men jeg sier at jeg i hvert fall prøver. Folk frykter døden, folk frykter høyder, folk frykter det masse. Er det noe du mangler i kroppen din, tror du? Nei, jeg vil heller si motsatt. Jeg er aldri den som klatrer høyest og tok den største risikoen. Jeg har alltid vært veldig var på at når det blir skummelt, potensielt kan skade meg, så har jeg alltid trukket meg tilbake og sagt nei, ikke lenger. Og jeg tror kanskje det har gjort at jeg har hoppet i 25 år. Det er en kjempestor utfordring for meg. Jeg kjenner på frykt. Jeg kjenner på redsel i veldig mye av det jeg gjør, og da må jeg spørre meg hvorfor er det jeg kjenner på den frykta. Kanskje er det at jeg har trent for lite fra et fly før jeg hopper fra et fjell. Det er så mange ting da. For å løse det, så er det jo bare å hoppe mer. Jeg hopper veldig mye, det er yrket mitt. Ikke bare hopper mye fra fjell, jeg hopper veldig mye fra fly. Og i tillegg til det, så flyr jeg veldig mye inne i sånne innendørs vindtunneler. Så jeg har over 100 timer hvert år, og bare flyr og flyr og flyr. Og driller alt da, ned til minste detalj. Du ble jo verdensmester. Hvor gammel var du da? Da var det litt over 30, tror jeg. Hvordan er det man blir verdensmester i wingsuit? Ja, det er en veldig definert konkurranseform der du hopper fra fly, og så blir du målt med bruk av en GPS-enhet, og så sjekker de hvem som klarer å fly fortest og lengst. Det er litt som sånn Formel 1 eller sånn drag race i lufta. Da. Så hvem er det som er den råeste eller som har best ytelse i vingedrakt? Er du da tilfredsstilt med det, eller har du noen andre syke stunts? Et hovedmål med alt jeg driver med, og det er at jeg skal bli den beste flygende menneskeutgaven jeg kan bli, og det vil ta meg et liv å få til. Og så innenfor det så vil jeg si da at hvis jeg kan fly for alltid, det vil si at jeg kan hoppe og så fly i timesvis, fly på vinder og bruke naturen mer, så jeg kan fly ikke bare i 1 minutt som jeg skal gjøre nå, men at jeg kan fly over lenge. Da er det en sånn drømmende tanke. Og så er det neste at jeg bare lander, at jeg ikke trenger å bruke en fallskjermlegge, men at jeg bare kan hoppe ut, og så flyr jeg, og så lander jeg. Fytti grisen, jeg driver og drømmer. Ofte når jeg har gode drømmer da, så drømmer jeg at jeg flyr. Og du er det i virkeligheten. Jeg tror mange unge og barn har hatt den drømmen at du kan fly. Og du lot den aldri gå. Men jeg gleder meg til å se, Espen. Det blir helt sinnssykt. Nå har vi plutselig beveget oss ned i ulengt terreng for meg. Vi er rett over der du skal hoppe fra. Her står du klar med utstyr. Forklar. Den ryggsekken her, den har håndtak. Ser du håndtaket her? Det er utløseren. Inni her så ligger det en fallskjerm. Den må funke. Hvis ikke den funker, så dør jeg. For du har ikke reserve? Nei. Er det sant? Ja.
Ja, men er ikke det kanskje en ting som kan skje? I løpet av 40 år med hopping så har det aldri vært slik at en skjerm feiler. Det som feiler, det er at folk ikke klarer å trekke den ut. Eller at folk har montert utstyret feil. Ja. Eller at folk har brukt utstyr som er så gammelt at det rakner. Og det går an å unngå. Man klarer ikke å senke farten med å liksom brette ut vingene som en fugl. Det er faktisk veldig mange som har overlevd ved å krasjlande. Det er ikke noe du ønsker da, og det ender gjerne med sykehus og stygge skaller. Du kan lande i en sånn 80-90 km i timen. Det er forferdelig hastighet å krasje inn da. Det er jo Så helt jævlig. det er ikke å foretrekke. Hva er det man burde se etter hvis det skjer da? Skal man lande i tre? Det har jeg ofte hørt. Jeg hadde nok siktet meg inn i trær, ja. Prøvde å klinke inn i noen litt sånn unge bjørketrær. Og du fører ikke ned i elva eller sjøen her. Nei, jeg tror sjøen da er det sikkert død. Og jeg merker at jeg blir bare bekymret når jeg står og prater om det. Og jeg lurer på, du har en familie. Hva tenker dem om det? Tenker du på dem? De er nok ganske bekymret. Amber, kona mi, er også profesjonell vingdraktflyger, og hvis hun er ute og hopper alene, så kjenner jeg skikkelig på angst. Det synes jeg er ubehagelig, og det kjenner sikkert mamma på. Forteller du dem når du skal hoppe, eller da? At du Nei. bare holder hemmelig? Ja, nei, jeg forteller ikke. Nei, du trenger ikke vite at i dag hopper du. Nei, det her er vingedrakta. Så det jeg da gjør er at jeg må tre på med den ryggsekken, og den har vanlige skulderreimer, men den har også lårstropper. Så når jeg da tar den på meg, så trer jeg på med lårstroppene. Litt som å klatre særlig. Ja, faktisk. Du føler det litt som Batman nå? Ja, litt. Ja. Ja. Du føler litt som superhelt. Det er veldig sånn befriende følelsen når jeg står klar og drakta er på og alt er sjekket, og så er jeg sånn, nå skal jeg bare dra på. Du får dra på rett Ja. Iron Man. Ja. Og da er det bare å stramme til lårstropper. Den er sånn passe stram. Gjerne godt, ja. Den må ikke være stram. Jeg har hoppet mange ganger og glemt av det. Jeg har gjort det, og det går fint. Hæ? Og glemme å stramme? Ja, det har jeg Har du gjort det? Og så har jeg jo selvsagt på med hjelm. Det hjelper veldig hvis man krasjer i 150 km i timen. Hjelmen her er egentlig bare slik at jeg skal kunne ha et GoPro på det. Ja, det er altså ærlig. Sitter du liksom konstant og rister at nå må jeg ut og hoppe? Ja, eller klarer du å slappe av også? Jeg blir utålmodig hvis det er for mye stillesitting og for lite fysisk aktivitet. Jeg har et sånt konstant trang til å jakte en høyere fjelltopp eller et mer spektakulært hopp eller en råere idé. Det går og spinner ut i hodet mitt hele tiden. Da må man ut og hoppe også. Og så er det litt artig da, for at vi har holdt det skjult hele tiden. Men bak her så står jo kona. Man finner hverandre her også. Er det favoritten å hoppe sammen? Ja, det er det vi gjør mest. Så enten så filmer jeg han, eller så filmer han meg. Det er liksom da dere virkelig elsker hverandre, når dere flyr sammen gjennom himmelen. Nå skal jeg til å hoppe. Jeg sitter rett bak. Jeg er dritkvalm. Jeg har satt meg ned. Vi klarer fader ikke å stå her. Ai, ai, ai. Kos dere da. Å, fytti grisen. De blir jo helt unge. Oi, dæven. The Batsuits are leading. Oi, jeg ble helt skjelven da. Fytti grisen, det må jo være en helt sinnssyk lettelse. Jeg må nesten gi deg en klem nå. For jeg er bekymret her. Så du oss når vi Jeg hang i så skjerm? det var litt fart der, ja. Og så mistet jeg det ut av syne. Å, ja. Og så tenkte vi skulle være kjapt ned for å rekke å ta det imot. Det har vært det lenge nå. Vi er klar til å dra opp igjen vi nå for å gjøre et nytt hopp. Vi er ikke ferdig. Nei. Fytti grisen, er det Aldri sant? ferdig. Hvor mange hopp bruker dere her da? Nå på vinteren tenker det blir 4 hopp i dag, men på sommeren så kan det godt være en 7-8 hopp på en dag her. For jeg skulle til å spørre om, nå er du kanskje dritlett, da. Nå skal du slappe av med kaffe, men du er ikke ferdig. Du Nei, kjenner til å nei, fortsette nei. å søke adrenalin. Læring. Det kan man også kalle det i ditt språk. Det har vært helt enormt å henge med det. Det har vært veldig gøy å møte folk som søker adrenalin. Jeg skal hjem og spikre meg fast i sofaen, spille litt FIFA og leve det trygge liv. Og imens jeg satte kursen hjemover, trygt i bil, så var ikke Espen ferdig helt ennå. Og så Espen, hva er viktig for folk som ser der ute? Man må trykke på abonner. Du må abonnere. Subscribe. Der har du det, vet du. Vi snakkes.